I denne presentasjonen så tenkte jeg skulle presentere noen aktiviteter man kan gjøre med utgangspunkt i nettsiden barneboker.no. Jeg tenkte jeg skulle begynne med noen eksempel på hvordan man kan bruke fortellinger knyttet til vanlig språkundervisning. Fortellingen «Hvor er katten min?» som vi finner her nede. Det er en ganske grei fortelling. Men kan man, det er jo en veldig gjentagende struktur, ikke sant? Ganske enkelt forsovet, enkelt bygd opp. Og det kan man jo utnytte til både muntlige og skriftlige aktiviteter. Man kan bytte ut enkeltord, ikke sant, om at det lager en fortelling eller enkelte fraser. I stedet for hvor er katten min, eller hvor er katten, hvor er blyanten, eller hvor er boka, eller et eller annet sånt noe. Som er en grei måte liksom, å komme i gang på. Knyttet til både substantiv og preposisjoner også, ikke sant, som man kan øve på. Og man kan selvfølgelig lese den da på ulike språk også, kanskje bli kjent med den. For eksempel spansk, så kan man da lese og høre den. ¿Dónde está mi gato? Eller bytte tilbake til norsk. En annen aktivitet er at man kan skrive eller gjenfortelle en fortelling. Det kan gjøres på ganske mange ulike måter. Man kan selvfølgelig gjøre det muntlig eller skriftlig, og man kan gjøre det på ulike vis. Man kan, mange av fortellingene har en prosaform. Det går an å gjøre det om til dialoger. Det kan kanskje funke godt muntlig. Og man kan også på en måte lage en ny fortelling, litt av bygd over samme lest, eller hvor man for eksempel gjentar strukturen, sånn som hvor er katten min, eller på et annet vis at det følger opp det. Det kan ofte være litt enklere enn å liksom finne på noe liksom, hva som helst. Det er også mulig å endre slutten av en fortelling, ikke sant? At man har liksom samme strukturen og gir det en ny slutt, eller på en annen vis endrer det. Det er også mulig å skrive eller gjenfortelle til bildene. Og man kommer tilbake til det egentlig, og man kan selvfølgelig gjøre det på ulike vis. Det er mulig å skrive egne tekster, det går an å lage noen videoer ut av det på ulike vis, enten noen sånn type skjermdeling eller på andre måter. Man kan selvfølgelig dramatisere det, på en måte spille det ut som en slags litt skuespill eller noe sånt. Enten stort sett den samme teksten som manus, eller eventuelt med variasjoner, ikke sant? Litt avhengig av hvordan man vil gjøre det. Fortellinger er jo på en måte ulike. Det er ulike måter å presentere fortellinger. Kanskje knyttet til bilder eller forstått knyttet til tekst man har lest også, så kan man jo ha det mer beskrivende, ikke sant? For eksempel med knyttet til bilder, sånn som vi ser de fem guttene som varmer seg her, sånn, så kan man beskrive hva man ser. Og jeg er kanskje litt avansert tekst da, men jeg tenkte det føltes samtidig for meg, men det må man selvfølgelig tilpasse, og det må jo de som skal skrive få vurdere selv, men det er i alle fall en mulighet, ikke sant? Det står fem gutter rundt et oljefat og varmer seg for flammene, eller fortellende, ikke sant, at man går inn i fortellingen og snakker om hva så å si bare fant på et navn, ikke sant, og det står og fryser, og så videre, eller at man er en førstepersonsversjon, ikke sant, at man endrer på fortellerstemmen, eller eventuelt bare lager en fortellerstemme, da, avhengig av om man bruker teksten som et forelegg og endrer den, eller om man mer tar utgangspunkt i bildene. Så sier jeg at det er så kaldt, det fryser, ikke sant, førstepersons fortellerstemme.
Det er også greit å være klar over at på nettsiden så kan man ganske enkelt lenke til enkeltsider. Her har jeg tatt eksempel på, altså her ser man i URL-en, altså på en måte den adressen til den nettsiden, har en struktur, ikke sant? Så her er det swahili er språket, ikke sant? Her er det amharisk, fransk og swahili, så er det samme fortelling. Her er 0087, det er bare et ID-nummer på fortellingen, det tyder forstått ikke så veldig mye. Men poenget er at det er lett å ta samme lenke til samme fortelling på ulike språk, og det kan man selvfølgelig bare gjøre ved å klikke inn og kopiere lenka, men hvis man det kan også være greier å bare endre dette her, da, hvertfall hvis man gjør det flere ganger, så er det veldig lett å skrive dette her hvis man ja, bare, for det er jo bare en ren tekst. Og så kan man også, hvis man vil, så kan man lenke til enkeltsider. Det må man ikke, men man kan gjøre det. Det er bare den koden her, og så er det bare 01, eller 01, 02, 03, 04, og så videre, ikke sant, som er sidetallet. Enkelt og greit. Jeg kan jo vise det også her, altså en enkelt fortelling, ikke sant. Her er det NB, norsk bokmål. Hvis du går til neste, så er det side 2 her, og side 3, og så videre. Og hvis jeg nå endrer denne her til Dari for eksempel, som har altså, skal si, språkkoden er PRS, det er jo ikke noe de fleste folk kan, jeg husker det ikke selv engang, men det finner man jo fort ut. Så hvis man vil dele denne her, da, og kanskje på ulike språk, så er det ganske lett å bare endre det uten å måtte gå inn og gjøre det 100 ganger eller 20 på alle de ulike språkene. Jeg kan også vise hvis man skal laste ned en fortelling, så gjør man det selvfølgelig her. Og det går an å bare bruke bildene nå, det var jo ikke språket for noe å si da. Enkelt og greit på den måten her. Så nå har vi en fortelling som man kan skrive selv, eller egentlig bare fortelle det fra bildene og ikke være avhengig av teksten. Noen kan synes det kan være litt forstyrrende, fordi da blir man så opphengt i å lese og de ordene, ikke sant? At man, nå kan man snakke om bildene, eller egentlig skrive uavhengig av teksten. Kan vel også vise, bare nevne kort, at hvis man skal skrive ut sånne hefter, altså at du kan brette og stifte og så videre, så er det greit å vite at du må vende på langside, ikke kortside. Og det er på en måte opp ned, og det er rett og slett for å sikre at man at det blir riktig, at ikke når man blar i et sånt hefte, ikke sant, så blir ikke sidene opp ned, men det blir rett vei, så man må vende på langside. Og det har alle sånne printere, har sånne innstillinger, ganske kurant. Noen har også muligheten for å stifte, ikke sant? Man går på egenskaper eller noe mer avanserte innstillinger, og så kan man velge å stifte hvis man har en skriver som har stifter i innebygd, og det er ganske vanlig. Det var kort om disse aktivitetene.